en vanlig arbejdsdag for mig jo, at jeg kom på jobb klokka 9, faktisk. Jeg kom ikke 5 på 1, selv om sendingen begynner 1. Og så bruger jeg kanskje 2 timer, tenker jeg, på å gå gjennom forskjellige musikknyhetssteder på nettet, utenlandske og norske, for å oppdatere meg på hva det som har skjedd det siste døgnet da. Fordi at vi prøver jo som best vi kan å oppdatere de som hører på hvis det noe spennende som har skjedd, og da skal du helst ha oversikten over hva det som har skjedd. Så det å finne noen gøye nyheter om kjente artister, det det jeg bruker mye tid på. Og så må jeg sette meg ned, og da har jeg jo en kjøreplan som blank, bortsett fra at vi har masse musikk som ligger inne, som vi har fått fra våre musikkprodusenter, som vi må spille. Og mellom hver låte så er det da et tomt hull som må fylles. Så da er det å finne ut av hva som passer inn hvor, og komponere en kjøreplan som, som skal være behagelig å lytte på. For det er jo det med at hvis du har hørt et 3 minutter langt stikk, som vi har fått beskjed om i Petra da, 3 minutter er liksom det der perfekte stikket, for hvis du snakker noe lenger enn det, så mister folk konsentrasjonen. Men så skal du gjerne da følge på det med noe som litt kortere og litt enklere. Så det liksom det å finne den der balansen gjennom sendingen, da, med korte stikk, lange stikk, og finne en balanse. Så setter jeg opp kjøreplanen, og så er det jo rett og slett, hvis vi har noen gjester, så må det intervjuet forberedes. Så det er jo å bruke litt tid på å oppdatere seg på gjesten, og høre litt på musikken de har lagd, og sånn at du på en måte vet så mye som mulig om gjestene når de er i studio. Og ikke kaller de ved feil navn og sånne ting er viktig. Og man vet gjerne ikke underveis i sendingen om artisten kommer eller ikke. Det er også det er så klassisk sånn, norske artister pleier å være som pass on time on point. Du kan få utenlandske artister som synes det helt greit å komme 3 kvarter for sent. Ja. Og som du har planlagt 20 minutter med, men som bare har kitt i 7. Ja. Og som skulle spille, men som egentlig ikke vil spille, men som du tvinger tourmanageren til å få dem til å spille. Og så er plutselig klokka 1. Og da er det å komme seg inn i studio og sette seg ned. Og vanligvis er jeg jo her inne 1 minutt før vi går på lufta. Ikke noe jeg anbefaler, men sånn er det.